Hei. Hvordan har du det i dag? Det har vært en vanvittig endring hos meg siste tida. Og jeg har holdt på med et lite prosjekt på meg selv om hvordan jeg kan få resultater i mitt liv til å bli mer og mer av det jeg har lyst til å ha. Og jeg har snakket mye om prosessen før, der du kan ta enhver utfordring og snu det til kraft og styrke, med å ikke se bort ifra det vonde, men gå gjennom det. I dag skal vi snu og vri og vende litt på det. For jeg vet at uansett hvor du er i ditt liv, i ditt hode, i din kropp, helse, i din mentale innstilling, i kjærlighetslivet ditt, privatlivet ditt eller jobbkarriere, så vet jeg at det er ting som er vanvittig bra. Det er ting jeg tror du faktisk tar litt for gitt. Jeg puster faktisk inn godt, god luft. Jeg lever, jeg har en kropp som fungerer. Det er ting du kan sette pris på, uansett hvor du er. Det er ting du kan kjenne deg selv stolt av, uansett hvor du er, og hva du har gjort, eller hva du eventuelt har blitt utsatt for. Det er ting ved det som er helt unikt fantastisk, som er helt unikt bra. Det er ting du har opplevd før, så hvis du tenker på dem, så kjenner du bare den varme godfølelsen kommer. Det er folk du har i livet ditt. Så hvis du bare ser for deg ansiktet dem inni hodet ditt, så begynner du å smile. Det er ting i ditt liv som er bra. Så prosjektet jeg har gjort nå siste tida, det er å bare begynne å fokusere mer og mer på alle disse tingene som er bra. Og ikke bare fokusere mentalt, men også gå inn for å kjenne hvordan det er å ha det sånn, hvordan det er å kunne puste ordentlig, hvordan det er å ha en familie som er glad i, hvordan det er å ha vært gjennom de seirene jeg har vært gjennom i mitt liv. Da jeg vant International Chiropractor of the Year i 2015, gå tilbake igjen der jeg sto på scenen og var så følelsesladd at jeg klarte ikke å si en takketale engang. Alt som kom opp var bare thank you, for det var så overveldende, så bra. Vi har alle sånne ting. Så nå har jeg gjort alle mine recheck med meg selv på å amplifisere, altså øke, ekspandere disse tingene her. Kjenne på den følelsen der. Jeg vet ikke om du merker at det er en annen kraft som kommer ut av meg når jeg snakker om disse tingene her, men det er noe som kommer innifra. Jeg kjenner at jeg blir ikke så lett irritert på ting lenger. Det er ikke så mye grums inni meg. Jeg kjenner at det kommer til en kraft som jeg vil kalle energi. Selvsikkerhet. Ting som gjorde meg sliten før, enkelte ganger før når jeg var ute i sosiale setninger, så kunne jeg bli sliten. Begynne å tenke på å oppføre meg riktig, gjøre de riktige tingene her. Hva tror andre folk? Den der børa der er borte. For det er bare meg selv. Og jeg har en kraft inni brystet her, sånn som kommer her nede, som bare ekspanderer mer og mer. Så når jeg står opp om morgenen, så det første jeg gjør da, er å gjøre de fysiske tingene som tøyinger og sånn, ta vitaminene med disse her, men så setter jeg meg ned og så skriver jeg ned de tingene som faktisk er bra. Hvordan det oppleves, hvordan det føles. Hvordan er det å tenke på å være takknemlig, å sette pris på disse tingene her. Når jeg mediterer om dagen, så går jeg inn igjen på akkurat de samme tingene, eller andre ting som også er bra. Og øke den feelingen med meg selv. Når jeg legger meg om kvelden, så skriver jeg ned 5 ting som er fantastisk med den dagen. Og hva er det jeg har lyst til å oppleve dagen etterpå. Hvis du gjør de 3 tingene der, hver dag, la oss si 5 dager i uka da, i en uke, i 2. Og hvis du ikke kjenner en endring, det er bare en grunn, for du har ikke kjent, du har ikke følt, du har ikke kjent og lett etter de gode følelsene. Begynn å se på de tingene som er bra. Begynn å se på de tingene du har lyst til å oppleve, og begynn å kjenne på hvordan det er å ha opplevd dem. Fordi ting vi husker, eller ting vi ser for oss,
Vi kan knytte følelser til det så mye som vi vil selv. Men hvis vi tar tankene våre og følelsene og knytter på det vi setter pris på, det vi er glad for har skjedd, og så gjør det akkurat det samme med det som skal komme til å skje, det vi har lyst til å skape, så er jeg nok så sikker på at de tingene kommer til å skje. Ha en fantastisk dag.